Velkommen. Vi skal i denne filmen komme fram til den generelle ligningen for en sirkel i planet ved hjelp av en vektor. Vi har på denne figuren en sirkel, og midtpunktet, sentrum i denne sirkelen, det gir vi koordinatene x0 og y0, slik. Så tegner vi vektor fra sentrum av sirkelen og ut til et tilfeldig sted på periferien, altså der hvor sirkelen er. En sirkel er jo bare en samling av punkter som alle er like langt fra sentrum. Og så gir vi tuppen av denne vektoren, så gir vi treffer på koordinatene x, y. Nå skal vi finne fram til en ligning for denne sirkelen. Og det gjør vi da ved hjelp av denne vektoren som vi kaller for r-vektor, som vi akkurat har laget. Det første vi kan gjøre er jo å skrive om denne vektoren til koordinatform. Og da må vi ta x-koordinaten der hvor vektoren slutter, og så trekker vi fra x-koordinaten til der hvor vektoren begynner. Så gjør vi det samme for y-koordinaten, slik at vi får y minus y0. Nå ønsker vi å finne ut hvor lang denne vektoren er, fordi siden alle disse punktene er like langt fra sentrum, så vil jo avstanden fra sentrum og ut til periferien, altså lengden av denne vektoren, være interessant. Så hvis vi nå skal finne ut lengden av en vektor, så gjør vi det ved å ta absoluttverdien av vektoren. Og da tar vi absoluttverdien av vektoren på koordinatform, og det er x minus x0, y minus y0, slik. Husk på absoluttverdi i tegnet. Og hva betyr dette? Jo, det vi gjør nå, det er å ta kvadratroten av x-komponenten her i annen, altså x minus x0 i annen, pluss y minus y0 i annen. Så vi tar x-komponenten i annen pluss y-komponenten i annen, og så tar vi kvadratrota av det. Og det vi ender ut med da, det er lengden av denne vektoren, og den kaller vi da for r. Hvis vi skriver litt om, vi opphøyer begge sider av likhetstegnet opp i annen, så får vi da at r i annen, det er x minus x0 i annen pluss y minus y0 i annen. Det uttrykket her sånn, det er slik at for en sirkel med radius r, da vil, altså der hvor x og y oppfyller denne ligningen her, så vil de danne alle disse punktene rundt, som vil være en sirkel. Så dette er da den generelle ligningen for en sirkel i planet.